Hola amigos. En videoblogg fra Merida. Det må man påstå at det er ganske dårlig vær, da. Og egentlig helt fullstendig overskyet. Og blåser. Det er 16-17 grader. Nei, det er ikke det vi drømmer om. Det er litt merkelig for hvorfor det skal være så dårlig vær nå. Nå er vi jo kommet inn i den sesongen hvor det bør være godt vær. Men det slår ikke til. Ikke enda. Ja, ja. Vi får håpe på det beste. Jeg har hentet mobilen fra service i dag, så nå er den klar til turen til Norge. Nå skal jeg gå litt i ly for vinden. Ikke vits jeg har for mye vindsus heller. Bildet ble litt kjedelig her nå, men sånn er det. Jeg var på Sinatra i går, og jeg skal på Sinatra i dag, og jeg skal på Sinatra i morgen. Så sånn sett så er det ikke noe spesielt originalt det jeg har å fortelle. Men det er en veldig kjekke karaokebar. Det er en helt utrolig kjekke karaokebar. Så det er bare synd at en del av mine venner har funnet at de aldri vil besøke den. Men, sånn er det. Nei, det er ikke noe spesielt mye å berette. Det er dårlig vær, som sagt, da, som er... kommer seg ikke ut på noen skikkelig sykkeltur, det er for kaldt til det. Så, nei, jeg skal nok holde ut noen dager til. Men jeg savner solen. Men så skal vi solen komme tilbake også, da. Så går vi strette veien. Nei, har det riktig godt. Vi har det sånn, ja, relativt bra, da, men vi savner sol og vi savner varme. Vi gjør det. Det er ikke noe annet å si om det. Har det riktig godt.